Ja, godt nytt år til alle sammen fra meg også, til dere som her i kirken og dere som sitter hjemme og lytter. Det Kristi åpenbaringsdag i dag. Første søndag etter nyttår. Og ofte blir denne dagen knyttet sammen med Hellige Tre Kongers dag, som på onsdag den 6. Det slutt på jula. På onsdag, det 13. da jul, da jula over. Og åpenbaringstida, den har vi helt fram til fasten. Tekstordet i dag, det handler om Jesus som 12-åring i tempelet. Han ble borte for foreldrene sine. Han var i tempelet der han sugde inn lærdom, kunnskap fra de lærde. Visste dere ikke at jeg måtte være i min fars hus, sa han. 12-åringen til foreldrene sine. Nå vil jeg velge en annen tekst i dag som utgangspunkt for det jeg skal si. Og det mange flotte fortellinger ifra julaften og fram til i dag. Mange flotte fortellinger. Jeg veldig glad i fortellingen om Anna Fanuels datter. Og Simon i tempelet. De som ventet. Anna Fanuels datter var 84 år gammel. Hadde vært gift i 7 år. Kanskje hadde vært enke i 60-65 år. Hun gikk hver eneste dag til tempelet og ventet på han som skulle komme. Og Simon, han fikk holde Jesus barnet i sine armer. Hva sa han da? Han var fornøyd. Nå kan du la din tjener fare herfra. For mine øyne har sett din frelse. Og kanskje sitter du her i kirka i dag også, som har sett Jesu frelse. Jeg tror det. Kanskje vil mange av dere si det samme. Jeg har møtt frelseren. Men det ordet jeg vil minne om, det mitt kjerneord. Det et ord jeg kommer tilbake til igjen og igjen og igjen. Det fra salme 31, 15 og 16. Herre, jeg setter min lit til deg. Du min Gud. Mine tider i din hånd. Herre, jeg setter min lit til deg. Du min Gud. Mine tider i din hånd. Det jo et ord som passer veldig godt nå, ved nyttårsskiftet. 2020 forbi. 2021 ligger foran. Uberørt. Vi vet ikke hva som kommer til å skje. Og han som sier disse ordene, hvem det? Ja, det vet dere. Det David. David. Denne høvdingskikkelsen i Guds rike. Men samtidig hva for et ord skal jeg bruke? Svinepels. Han som
så en flott kvinne. Hun ble gravid. Hun fødte en sønn. Og hva gjorde David da? Han plasserte mannen Uria i fremste rekke, slik at han skulle falle. Dere vet, vi snakker om en, å være på Urias post, det å være helt i fremste rekke. Hvordan hadde David det? Hvordan hadde han det? Ja, nå leste jeg fra Salme 31. Hvis jeg leser i Salme 32. Så lenge jeg tidde, ble mine knokler tæret bort, mens jeg stønnet hele dagen. Hver dag og natt lå din hånd tungt på meg. Min livssaft svant som i sommerens hete. En grusom situasjon var han i. En forferdelig situasjon. Men så står det, så kommer det fortsettelse. Da bekjente jeg min synd for deg, og skjulte ikke min skyld. Jeg sa, jeg vil bekjenne mine lovbrudd for Herren, og du tok bort min syndeskyld. Fantastisk. Han ble tilgitt. Han visste at det var et forut, en fortid, og en nåtid, og en framtid. David opplevde at det som hadde vært, det var bekjent og tilgitt. Han opplever dette, at hans tider var i Guds hånd. Det handler om fortida mi. Det handler om fortida mi òg. Alle mine gale valg, all min synd, all min skyld. Når jeg har bekjent det for min far i himmelen, så tilgir han meg. Jeg kan reise meg opp og gå videre med frimodighet. Hvorfor kan jeg det? Jo, fordi at jeg vet at det er en som døde for mine synder, som gikk veien opp til Golgata, og som sier at din synd, din skyld, den er tilgitt når den er bekjent. Og når Gud tilgir oss sine synder, ja, så glemmer han det også. Han glemmer det. Han glemmer syndene. Mange mennesker sliter med det som har vært. Mange har dårlig samvittighet og kommer aldri ut av det. Kanskje du har slitt med det. Jeg har slitt med det. Og mange sliter med å bekjenne synd. Og mange mennesker har vanskeligheter med å tro at alt er tilgitt. Første nyttårsdag så fikk jeg en hilsen fra Jesaja. Tenk ikke på det som hendte før, nå skaper jeg noe nytt. Fortida di og mi er i Guds hånd. Og framtida mi er i Guds hånd òg. Framtida mi er i Guds hånd. I Jeremia 29 leser vi disse kjente versene som Sverre også nevnte. For jeg vet hvilke tanker
Jeg har med dere, sier Herren, fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Fremtid og håp. Frykter du for 2021? Er du nervøs for familien? For arbeid du har? For vennene dine? Kanskje blir 2021 året da noen du er glad i kommer til å dø. Kanskje kan du og jeg bli syk. Vi lever i en usikker tid. Mange ting kan falle fra hverandre. Det kan det. Men jeg vet noe. Jeg tror på Jesus. Det er mitt håp. Noe mer trenger jeg ikke. Hver eneste dag i det nye året vil Jesus fylle meg med nådens lys. Han kjenner deg og meg, vår fortid og også vår framtid. Jeg har lest at det mest leste ordet, det ordet som bibellesere har brukt mest i 2020, det er ordet ifra Jesaja 41,10. Frykt ikke, for jeg er med deg. Vær ikke redd, for jeg er din Gud. Jeg gjør deg sterk og hjelper deg og holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Og litt lenger nede så står det, for jeg er Herren din Gud som har grepet din høyre hånd og sier til deg, vær ikke redd, jeg hjelper deg. Mange av oss er redde for 2021. Og jeg forstår det. Jeg forstår det. Hvor lenge skal koronapandemien vare? Nå har jeg sett at vaksinen kommer til Vennesla i denne uka som ligger foran. Og mange av oss blir ganske raskt vaksinert. Det jeg ønsker å minne hverandre om, det er det håpsperspektiv vi har i troen på Jesus. Og dette håpet, det er ikke et vanlig håp, det er et levende håp. Et veldig flott vers som leses hver eneste gang det er begravelse. 1. Peter 1. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny til et levende håp med Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Et fenomenalt løfte. Døden er ikke det siste. Vi skal en gang møtes hjemme hos Jesus. Alle vi som har fått våre synder bekjent og tilgitt. Fortiden mi er i Guds hånd, og framtiden mi er i Guds hånd. Mange mennesker lever bare i fortiden. Jeg vet ikke om du gjør det. Min mor gjorde alltid det. Og da var det bra. I gamle dager, da var det bra. Alt var bra. Vi hadde nok. Og moralen var høy. Mange sier det. Og noen lever i framtiden. Bare det nå blir sommer. Bare det blir sommer. Ja, da skal du se. Da blir det bra.
Da er vanskeligheten over. Da vil vi få det fint. Gårsdagen er forbi. Morgendagen har ingen sett, men i dag hjelper Herren. Det er ikke et bibelord. Mange tror det. Men det er et veldig godt visdomsord. Det er omtrent vet dere som dette ordet som denne evangeliegutten på evangeliesenteret sa. Jeg har et veldig godt ord som jeg vet ikke om det står i det gamle eller nye testamentet. Men det er i hvert fall godt. Den har dere hørt. Du skal få en dag i morgen som regn og ubrukt står. Det er også et godt ord. Et godt visdomsord. Men ikke noe bibelord. Jesus er hos oss i dag. Jesus er hos oss. Han hjelper oss og trøster oss. Han ønsker å møte oss og gjøre noe med frykten vår. Nå nevnte Sverre i bok. Jeg har fått i bok til jul, jeg også. Ja, nå har vi jo en bokhandler her som... Felemakeren, den siste boka til Edvard Hoem. Jeg har ikke lest hele boka. Men der forteller han, Edvard Hoem, om et kompani av 18-19-åringer som gikk fra Romsdal til København for å hjelpe Norge, Danmark i krig mot England. Og blant disse 18-19-åringene så var det en som hadde blitt frelst på møte med Hans Nielsen Hauge. Han heter Torsten, eller jeg sier Torstein. Torstein var en god mann for kompaniet, trass i talemåtene sine. Han så at Torstein snart snakket med den ene, snart med den andre av matrosene, og mest med de som hadde tunge tanker og uro for familien de hadde hatt hjemme. Torstein fikk de motløse til å smile igjen. Torstein sa det som fallet inn, anten det var til de andre matrosene eller til offiserene. Hvor tok han mot det fra? Han hadde møtt Gud. Han hadde fått orden på sin salighetssak, som han kallet det. Han var fri for frykt. Det var seg han måtte klype seg i armen. Offiserene måtte til slutt bare tilstå at Torsten hadde innført en god ånd i kompaniet som fikk alle til å se de andre de var sammen med. Om kveldene gikk Torsten i gang med å lese i Bibelen for deg. Mange lo av han i førstninga, men så måtte de erkjenne at det han las var godt å høre. Langt nede på Østlandet kvilte de i brakker, men etter at de hadde fått kveldsmat, las Torstein fra Markus evangeliet. Mange gret da han las fortellinga om den forlorne sønnen, den fortapte sønnen altså. Så ba han fader våre før de skulle gå til ro. Og da var det enkelte som fikk det travelt med å reise seg og gå til brakkene. Men flere og flere ba høyt sammen med ham. Atter andre falla hendene og letet øynene. Svært stille ble det da Torstein hadde oppsøkt en broder på Eidsvoll og kom tilbake med en salme som Hauge hadde skrevet, medan han satt i fengsel i Trondheim,
salmen var helt ny. Torstein, da salmen for de andre. Og den står i vår salmebok. Jeg er hos Gud i nåde. Hva skader verden meg? Om den en stund får råde og stenger meg min vei, vil den mitt legem binde i fengslets mørke skjul, skal ånden seier vinne og holde glad sin jul. Det er en salme fra 1799 og var helt ny. Dette som skjedde her var på begynnelsen av 1800-tallet. Hva skjedde med denne mannen, denne unge gutten? Jesus hadde gjort noe med frykten hans. Og i tillegg til det, han hadde tatt imot gaven og tatt imot nåden fra Jesus. Men etter gaven så kom oppgaven, så kom tjenesten. Derfor leste han og ba for sine kamerater. Han visste at tidene hans var i Guds hånd. Han holdt seg til Jesus og ble et vitne for de andre. Og sånn er det for deg og meg også. Vi som har tatt imot Jesu Kristi nåde. Vi har også en oppgave, en tjeneste i Guds rike. Jeg har fått mange ord i juletida og i adventstida. Det kommer på iPaden hver eneste dag. Den 18. desember fikk jeg dette ordet. Jesaja 12,2. Se, Gud er min frelse. Jeg er trygg og frykter ikke, for Herren er min styrke og min sang, og han er blitt min frelse. Se, Gud er min frelse. Det er dette jeg lever i. Det er dette jeg lever i. Jesus kom ikke til verden til de som kan fikse alt. Han kom til oss ufullkomne, som kjenner frykten og angsten og gruer oss til morgendagen. Men vi som vi likevel vet, jeg setter min lit til Jesus og tar imot hans tilgivelse og hans nåde hver eneste dag. 2021 blir ikke et år uten sorg og savn. Det blir det ikke. Men vi vet at Jesus er med oss, og han vil følge oss hver eneste dag. Nyttårsaften så døde en gammel elev av meg og venn, Oddvar Fredheim. Noen av dere kjenner han. Gift med Åse Loland, den yngste datteren til Rudolf og kona. Han hadde ALS, Oddvar. Og levde på overtid. Han skulle vært død for lenge siden. Han var trygg. Og hadde et levende håp i troen på Jesus. Han var klar og hadde det bra. Og masse hilsen fra Oddvar, skrev Åse i en SMS. Og når jeg var hos han, jeg var der siste gang, midten av desember, så lyste jeg velsignelsen over han. Og da kom tårene på dette flotte ansiktet hans.
Han visste at han var i Guds omsorg. Han visste at hans tider var i Guds hånd. Og nå vet jeg at jeg har brukt mange bibelord i dag. Bibelordene peker på Jesus. Han er min frelser, og han møter meg med sin tilgivelse og gir meg kraft til å leve. Og han sier til deg og til meg: dine tider er i Guds hånd. En tilgitt fortid og en framtid med håp. Og han lever i dag. Ja, kjære Far i himmelen, jeg takker deg for at våre tider er i din hånd. Takk for din omsorg. Takk for din nåde. Takk for at du ikke støter oss bort fra deg, men du tar oss til deg. Gi hver eneste en av oss, Herre, nå nåde og kraft til å leve med frimodighet også i det nye året. Vi ber i Jesu navn. Amen.